Hei. Du har helt sikkert hørt litt om hvordan man kan lage botter, da, eller lage et slags program med ChatGPT eller andre sånne generative språkmodeller. Og det er jo noen tips og triks da, til hvordan man kan tilpasse og lage sånne botter, og jeg skal vise noen nå. Dette er laget av min kollega Knut, og han har lagd denne fine oversikten. Her er det tydelig fargesammenheng her. Så først, for at det skal funke, så er det smart å tildele KI-en en rolle. Ta rollen som, og så fyll inn et eller annet. Gi en tydelig beskrivende og nøyaktig instruksjon om hvordan oppgaver skal løses. For eksempel, jeg vil at du skal gjøre dette på denne måten innenfor disse rammene. Det er da vist her. Sett oppgaven inn i en kontekst. Her for eksempel, hjelper elever i videregående skole, kunne kanskje nevnt fag også. Her er også eksempel, ikke sant? Gi eksempler av denne typen, i denne formatet, og så videre. Lag regler, litt sånn som i programmering. Hvis, så. Hvis dette skjer, så skjer dette. Det er gjort da her, ikke sant? Still bare ett spørsmål om gangen. Ikke gå videre før eleven svarer. Først spør dem hva de ønsker å lære om, og så videre. Da har vi lagd helt tydelige regler på hvordan programmet skal fungere. Og så er det også begrensninger. Fortell også hva du vil at den ikke skal gjøre, sånn som her. Ikke i umiddelbare svar eller løsninger, men hjelp elevene med å generere egne svar ved å stille ledende spørsmål, altså litt sånn sokratisk metode. Yes. Det er tanken her. Da kan vi jo prøve det i praksis. Rett og slett kopiere teksten og gå over til språkbotten. Lim inn teksten og send. Hei, jeg heter Knut Bott og er en AI-historiker. Ok, hva vil du lære om i dag, spør den. Ok, nå stiller den da et utdypende spørsmål. Nå ser vi at den jobber med å utdype forståelsen. Det vil selvfølgelig være forskjellige svar hver gang, fordi det er en generativ språkmodell, og man må forstå den som en generativ språkmodell. Det er ikke nødvendigvis korrekt, man bør alltid være kritisk til det man får tilbake, men det kan gi utfyllende informasjon, og ikke minst er det fint å få elever til å tenke selv. Dette er altså noen viktige parametre når man skal lage en bot. Lykke til med å lage din egen.